Hjertelig velkommen skal du være til møte her i dag på Camp Meeting, Visjon Norges Camp Meeting. Velkommen, velkommen skal du være dere i teltet, og velkommen skal du være i de 10.000 av hjem utover i Skandinavia. Her har vi Camp Meeting, og vi har det utover da til den 10. juli. Men hvis det er en hunger og en tørst i teltet her, ja vel, så bare fortsetter vi til jul. Halleluja. Amen. Så det er veldig bra. Takk og lov og pris. Med oss her i formiddag, eller i dag, så har vi da Jostein Kirkenes med da misjonsbefalingen band. Halleluja. Og vi har her til venstre, har vi også en svenske med her, som spiller batteri. Hva heter han? Bengt Stoner. Ja. Så har vi ei på bassgitar, holdt jeg på å si. Hun heter Kari Stave. Kari Stave. Ja. Og så har vi en på Alex Lindberg. Ja. Og vi har Mangor Ånesen direkte fra Åkrehamn. Ja. Karmøy! Hei! Amen! Og kveldens, eller dagens taler, her går det i sur morgen, middag og kveld. Halleluja! Det er da evangelist, da Astrid Gelein, som også da har jo så mange navn. Kjært barn har mange navn. Lavrens. Amen. Velkommen skal du være, Astrid. Takk og lov. Halleluja. Det er sånn at vi har tro, vet du, på en i gråret alder, så skyter vi friske skudd. Nå er det sånn at Astrid, hun har ikke grått hår, hun har blondt hår. Halleluja. Takk og lov. Amen. Men vi tror på dette her, at du er ikke en olding når du har passert 40, men du er ung og frisk. Halleluja. Fordi du lever med Jesus Kristus, og lever da i fornyelsen. Så da bare setter misjonsbefalingen i gang her, og jubler for Jesus. Vær så god. En herlig, herlig klapp her. Amen. Vi er så takknemlige til Gud for det at vi kan stå sammen da, og arrangere dette campmeeting sammen med Sion Vanse. Og nå har vi med da pastoren da, Margot Haltorp her. Velkommen opp. Amen. Hun er egentlig bønnesvar for oss. Takk og lov. Se nøye på ham. Amen. For hun er egentlig bønnesvar. Amen. Bønnesvar til meg og Inger. For det vi ba konkret at Kjell Haltorp skulle få seg ei kone. Og her er bønnesvaret. Så Margot, tusen, tusen takk for det du har stått her lydig på lista. I alle disse årene. Vi må ha en mikrofon. Yes. Amen. Og vi er så takknemlige for det at dere inviterte oss her til lista. Amen. Ja. Takk for at vi kom. Men, Hallo. Ja. Ja, nå er han på. Ja. Ja, men vi som har takk for at dere kom, men jeg er ikke pastor, altså. Bare så dere vet det. Det er Kjell som er det. Men jeg satt med et ord på morgenen i dag, som da du spurte om jeg hadde et ord, ja, så hadde jeg det, altså. For jeg tenker på når Jesus vil fortelle lignelse, og så bruker bildet fra verden, så er det alltid svart-hvitt. Det er helt motsatt i verden. For eksempel den urettferdige dommeren, den ugudelige dommeren og enka, vet du. Skulle da, han som ikke frykter hverken Gud eller mennesker, han måtte jo gi seg til slutt og hjelpe enka. Skulle ikke da Gud, som er en god far, hjelper sine utvalgte til deres rett. Han skal skynde seg, han skal ikke bruke tid på det i gang, for han skal skynde seg og hjelpe det til deres rett. Og det samme med han, denne urettferdige dom, eller han, ja, det var dommeren dette her, men så var det han forvalteren, vet du, som var så utrolig lite trofast. Og så roser Jesus han til slutt, for det at han, eller Herren roser han, fordi at han stilte seg så greit med seg selv. Han sørget for at
at det var folk som kunne ta imot han i boligene sine, i husene sine. Når ikke han orket å grave, og når ikke han ville tigge, så sørget han for å bruke sin herres penger på det. På helt urettferdig. Og så sier han, bruk pengene som det hefter så mye urett ved, til å vinne der venner som kan ta imot deg i de evige boliger, når pengene tar slutt. For denne verdens barn er mye flinkere til å omgås hverandre enn lysets barn. Og så tenker jeg på det, på en måte er dette en lignelse her på dette stedet. For 80 år siden så inntok fienden dette området. Listerlandet var veldig viktig for fienden, for tyskerne. De bygde festningsverk, de bygde flyplassen, de gravte skyttergrave, og vi kan gå og se på det alt sammen i dag. Og nå inntar Gud dette området. Amen. Det er akkurat 42-årsepoke, presis siden tyskerne var her. Og nå er det altså Guds ord som inntar dette området. For er ikke mitt ord som en ild, sier Herren, som en hammer som knuser fjell? Og vi knuser festningsverket og som har reist seg mot kunnskapen om Gud, tankebygninger. Hvordan gjør vi det? Jo, med Guds ord, som bare går ut og knuser og fortærer disse her festningsverkene som fienden har bygd opp på dette stedet. Så jeg ser det er sånn en parallell, for Gud er så utrolig presis når det gjelder tidspunktet. Akkurat i rette tid så sendte han sin sønn, ikke sant som vi sa i går, i tidens fylde. Og nå er tidens fylde, det er kommet denne tida der Gud skal innta Listerlandet med sitt ord. Han sender ut sitt ord, og det gjør sin virkning. For det vender aldri tomt tilbake. Det har vært bedt og bedt og bedt, og det har vært tilløp til vekkelse på denne plassen. Men det har aldri brutt helt igjennom. Men fra nå av, sier Herren, vil jeg velsigne. Det kommer en vekkelse, for han har sagt i den siste tid skal han utøse sin ånd over alt kjøtt. Og her er mye kjøtt, skal jeg si. Halleluja! Så jeg er så full av forventning altså, til Gud skal gjøre. For du vet, hans rike må vi rive til oss med kraft. Med makt, fra døperen Johannes' dager og til i dag, så har menneskene de har trengt seg inn i Guds rike med makt. Og de som river det til seg, de drar det til seg med kraft. Det er en sånn kraft i Guds rike. For Guds rike består ikke bare i ord, men i kraft. Og vi skal få sett kraftgjerninger nå. At han stadfester sitt ord med tegn og under. For vet du at han har samlet frontsoldaterne? Jeg ser at frontsoldaterne i Norge, for jeg er jo med på innsamlinger gjennom Kjell. Han samler, altså Gud strekker ut og samler frontsoldaterne. De som går på, de som ikke gir seg, de som står på, de som bare bryter igjennom. Halleluja! Du kommer til å bryte igjennom, for han samler frontsoldaterne da, i den siste vekkelsen. For dette er den siste tid, sier Herren. Og han skal utgyde sin ånd over alt kjøtt, og vi skal være i sterk forventning til dette, hva Gud vil gjøre på dette stedet. Han skal sende sin ild, han skal tenne sin ild. Altså, mitt ord er som en ild, sier Herren. Og Jesus sa, ild er kommet for å kaste på jorden. Må sånn som jeg ønsker at den alt skal være tent. Og det er det vi gjør. Vi ønsker det sånn et driv i oss for at ilden skal være tent. Tenne ilden igjen. Gjennom bønn, gjennom lovsang, gjennom sitt ord. Først og fremst forkynnelsen av ordet som skal bare bryte gjennom i denne tida. Halleluja. Jeg kjenner nok ikke ilden. Jo. Hvis nå skaper jeg noe nytt, sier Herren. Og det spirer allerede frem. Merker dere det ikke? Jo, selvfølgelig merker vi det. Vi kjenner jo at ilden er i verden med å ta tak. Halleluja. Vi priser deg, Fader. Du er vår Gud, og du er Gud over alle guder. Ingen er som du, Herre. Og det du har sagt, det står du ved. Og det fullfører du. Det du har begynt, det fullfører du. Og ingen kan stoppe det Gud har begynt. Halleluja. Og han har begynt sitt verk. Vekkelsen starter. I Jesu navn. Halleluja. Amen. Takk skal du ha. Amen. Takk skal du ha. Amen. Vær så god, sitt.
Ja, vi er så takknemlige for at folk stiller opp. Vi er takknemlige for Inge Røysland, som har misjonsbefalinger i Himmelpartner, som da har lånt oss dette teltet, stoler og det hele. Amen. Og Inge kommer her og preker da på torsdags morgen. Amen. Så vi er takknemlige til Gud for sånne Herrens tjenere som Inge. Og så er vi takknemlige da for Sion Vanse, dette her. Å stå sammen, det gir da også resultater. Og det er klart, det skal et stort apparat, vet du, for å gjøre det vi gjør, ikke sant? Hente dette telt opp i, helt opp i Heddalen, kjøre og frakte det ned her, bygge det opp. Vi har håpet her siden da lørdag, forrige lørdag, og bygge her, så det tar tid. Og vi, for å kjøre dette løpet, så har vi 10 da ansatte med bare kameraer og det tekniske biten, pluss alt det andre. Og da, et budsjett for da 10 dager, det er jo veldig billig egentlig. Det er bare 100 000 kroner som vi må da tro inn på daglig. Så det betyr at vi må ha 50 000 kroner på hvert møte. Men vi tror på det loven om å så og høste. Og jeg tenker på det at vi minner hverandre på hva Herren har sagt. For det er alltid en kamp. Det er alltid et trosteg. Og jeg har denne boka mi, Himmelsk økonomi. Fordi vi står hele tiden i da utfordringer. Selvfølgelig økonomiske utfordringer. Det som hindrer vekkelse i Norge, det er to ting. Det er bønn og penger, faktisk. For det at uten penger så får vi ikke gjort noen ting. Hvis det ikke er noen som tror Herren, amen, så vil ingenting skje. Og du vet det at du må, hvis du ikke har lest boka her, gammel bok, Himmelsk økonomi, så les den. For jeg må minne på hva Gud har gjort i Inger som mitt liv. Amen. Gi Inger en herlig klapp her. Halleluja. Men fordi vi står sammen, og hun lever med meg, og det kan være et mareritt mange ganger. Så hun må dø da hver dag, og jeg må også dø. Halleluja. Så vi sier til hverandre, i dag bare dør vi, og så priser vi Herren. Men du vet, to år før vi startet Visjon Norge, så drev vi og ba og sådde konkret for en TV-kanal. En gang sådde jeg 16 000 kroner inn i Tore Haugeruds tjeneste. Han drev da Haugen Hotel, og Herren talte meg om å så inn i hans tjeneste, og jeg sa, Gud, skal jeg så inn i en hotelldirektør tjeneste? Ja, sa Herren, det skal du gjøre, fordi jeg vil vise ham at hotellet er ikke hans kilde til økonomi, det er meg. Så da sådde jeg inn 16 000 kroner og la et brev ved og sendte en bankremisse til han og sa, PS, dette er såkorn for en ny TV-konsesjon og TV-studio. Vi hadde sått spesifikk med dette for øyet inn i andre tjenester som drev TV-arbeid. Etter 2 år med såing og små og større beløp samt bønn, så kom høsten. En dag ringte en venn av meg og fortalte at en anonym giver ville gi oss et TV-studio i Oslo. Dette kostet 300 000 kroner, og jeg hadde prøvd å lease utstyr og låne beløpet uten resultat. Jeg tenkte så fantastisk at noen vil gi oss et TV-studio. Vi fikk ny konsesjon på NRK 2 i Oslo, så nå var det bare å gå i gang, bare vi fikk studio. Dagen før nyttårsaften så ringte min venn igjen og sa, vedkommende som vil gi 1 million kroner til media. Du har det på kontoen i morgen. Halleluja. Og halleluja, da ble jeg virkelig glad, og for første gang i mitt liv så tok jeg hallingkast. Hvis du har sett det. Det har jeg ikke prøvd på etterpå. Og jeg danset av all min kraft på stuegulvet. Neste dag hadde vi 1 million inne på kontoen til TV-utstyr.
Jeg kunne ikke dy meg da jeg gikk på en skitur tidlig nyttårsaften. Så ringte jeg Tore Haugerud og ønsket han godt nyttår. Tore, husker du vi sådde inn de 16.000 kronene i din tjeneste? Selvfølgelig husker jeg det, svarte han. Ja, sa jeg, nå har vi fått en høst på såkornet. 1 000 000 kroner inne på kontoen øremerket til TV-virksomheten. Amen. I Gud ære for det. Halleluja. Takk og lov og pris. Amen. Han ble nesten målløs av den meldingen. Til dags dato så vet ikke jeg hvem den anonyme giveren er. Dette gjorde at vi satt i gang med TV-sendinger hver time i februar 2001. Etter å ha vært på lufta i 2 år startet vi den 24-timers TV-kanalen på Tor 2-satelliten. Da vi skulle starte kanalen fikk jeg hjelp av en herlig kristen forretningsmann som hadde tro for at kanalen skulle overleve på salg av reklame og salg av sendetid. Jeg hadde da lagt et budsjett på 10 millioner kroner det første året. Vi dro så til USA for å selge sendetid til amerikanske TV-folk, men møtte ingen respons der. Min venn sa, «Hvis du begynner å snakke om penger på kanalen, så slutter jeg.» Vi satt i gang uten at det lyktes å selge reklame eller sendetid. Jeg ble veldig bekymret og var oppe og ba til Herren og sa, «Kjære Gud, du har kalt meg til å starte denne kanalen. Hva skal jeg gjøre?» Svaret kom slik fra Herren. «Om du prøver å drive denne TV-kanalen ut ifra forretningsprinsipper, vil du gå konkurs før dere har kommet i gang. Du må gå i det kall og den salvelse jeg har gitt deg. Nå må du sette i gang og så. Ja, men Herre, jeg har ingenting å så. Jeg trenger 10 millioner kroner og har ingenting.» Ja, men hva sa Herren da? Herren sa, «Så sendetid i stedet for å selge den.» Herren stadfeste det mellom min gode venn, Øyvind. «Jan, du må gå med det Gud har gitt deg.» Herren sendte også en fra California som sa det samme. Dagen etter satte jeg meg i bilen og kjørte til Oslo og evangeliesenteret og fikk tak i Ludvig Carlsen, for så inn i hans tjeneste. «Ludvig», sa jeg, «vi vil gi dere gratis sendetid hver dag, 1 time om morgenen og 1 time på kvelden.» Ludvig sa, «Jamen, dette var jo fantastisk, Hanvold. Dette var jo veldig snilt og generøst av deg.» Jeg svarte, «Ludvig, jeg gjør ikke dette for jeg er snill eller god. Nei, dette gjør jeg av egen interesse. Du skjønner, jeg må så om jeg skal høste, og evangeliesenter er en fantastisk god jord å så i.» Ludvig så rart på meg og smilte og takket så mye for tilbudet vårt. Hvilken herlig mann han var, og hvilken herlig verk han etterlot seg. Vi snakker om Herrens verk som har reddet tusenvis av sjeler ifra en evig fortapelse. Så det var god jord å så i. Dermed sponset vi da evangeliesenteret med 1,3 millioner i sendetid før vi det hele tatt hadde begynt å sende. Og vi har gjort det hvert år siden. Etter hvert så økte jo dette til borti 3 millioner kroner. Før de sa farvel til Mr. Hanvold og Visjon Norge. Fordi vi var upolitisk. Vi var ikke politisk korrekt, men det var etter at Ludvig og han hadde gått bort. Ok. Så vi gikk fra 4 ansatte til 25 ansatte på 2 år. Og hele veien har vi måttet så for å høste. Halleluja. I dag har vi da rundt 100 arbeidere. Vi har 60 fast ansatte. Og vi har mange da som går på timelønn, pluss alle frivillige. Så det har jo vokst veldig. Men som det står i 1. Mosebok 8:22, «Så lenge jordens står, heretter skal såtid og høst, kulde og hete, sommer og vinter, dag og natt, aldri ta slutt.» Når vi trengte lokalet, så sådde vi for det. Vi ga 150 000 kroner, til et menighetsbygg i Silama, Estland. Og så ga vi 10 000 dollar til et menighetsbygg i Tbilisi, Georgia. Dette gjorde at vi fikk en høst i det vi da fikk finansiert et bygg til 6 millioner kroner. Dette bygget eide vi bare 6 måneder og solgte det for 7 millioner kroner. Vi solgte fordi bygget var for lite,
Og så fikk vi dette bygget. Vi leide da 3 år. Det hele bygget har vi leid siden 2004. Det er jo solgt nå. Men som det står i Malakias 3:10, prøv meg på denne måten. Guds ord virker på fantastisk underfull vis. Det kommer ikke noe i en lukket hånd. Det er ingen velsignelse av å ikke gi. Hør hva ordspråkene 12, 11, 24, 26 sier. Den ene strør ut og får enda mer. Den andre holder tilbake mer enn rett der, og det blir likevel bare fattigdom. Den som sprer velsignelse skal trives, og den som lesker andre, han blir selv forfrisket. Den som holder korn tilbake, han blir forbannet av folket, men velsignelse kommer over den som selger korn. Dette skriftet slo jeg opp da jeg kom inn om min venn Roar, som drev en skiltreklamebedrift. Han hadde 3 ansatte og ingen jobb. Jan, kan du be for meg at jeg får arbeid, spurte Roar. Jeg svarte, Roar, har du gitt noe til Guds rike i det siste? Nei, det har jeg ikke. Så han dro opp 500 kroner som han ga meg. Og jeg var innom 14 dager etterpå, og da hadde han fått så mye arbeid at han og arbeiderne var sysselsagt langt frem i tiden. Da vi drev lokal-TV i Oslo, ringte en hysterisk mann og gråt og sa, Gudrun har blitt helbredet! Det har skjedd et mirakel! Han kom ned på stasjonen og fortalte historien. Gudrun og jeg skulle til Syden, men hun hadde lungesykdom slik at vi ikke kunne dra. Hun ligger syk, og jeg sitter med henne og ser TV. Da sier jeg, Gudrun, vi har ikke gitt noe til Guds rike på lenge. Nå vil jeg dra ned og gi 2500 kroner til TV-stasjonen. I det jeg sier det, hør her, i det jeg sier det, kommer Guds kraft over Gudrun, og hun reiser seg opp helbredet. All ære til Jesus for et slikt vitnesbyrd. Dette forteller noe om sammenhengen med å gi og bli helbredet også. Du kan ikke betale for helbredelse, men ulydighet kan føre til sykdom. Så har vi bonden fra Vegårshei, som hadde sterke smerter i ryggen. Han reiser seg opp og går og ringer inn til TV-Visjon Norge og sier, «Jeg vil støtte med 500 kroner.» Han går tilbake og setter seg og blir momentant frisk og helbredet. Bortforklar det, dem som kan. Vi har svigerinnen til Svein Magne Pedersen, som har sterke smerter i nakke og rygg, og må ta sterke tabletter for å holde ut. Hun bestemmer seg for å gi, og blir momentant helbredet. Dette er bare noen vitnesbyrd om hva som har skjedd når folk har sådd inn i Guds rike. Halleluja. Amen. Skal vi ta opp et offer her nå? Takk og lov og pris. Halleluja. Du vet, vi i Guds rike, vi driver med dugnad. Ikke sant? Jeg mener, hvis du skulle betalt for en konsert med disse folka, det hadde vært 500 kroner. Folk hadde ikke engang blunka med øya på å betale 500 kroner for å komme inn. Ikke sant? Men vi gjør ikke det. Vi vil ha frihet så alle kan komme inn. Amen. Og så er vi avhengig av den hellige ånd. Prise Gud og lammet. Halleluja. Så det er derfor vi har vært på lufta nå i 18 år. Det har noe med loven om da å så høste. Amen. Men hele tiden så er det en utfordring. Amen. For det er at i utgangspunktet så er vi mennesker gjerrige, vet du. Ikke sant? Vi er noen gjerrigknerker i hele gjengen. Amen. Så liksom vi må dø også når vi skal så. Amen. Bare liksom, vi kjenner motstand på så. Hvorfor det? Jo, fordi djevelen han hater at Guds rike går fram. Amen. Takk og lov. Men vi tror på Herren nå. Amen. Så Jesus, vi bare takker deg nå for din nåde. La oss stå opp her nå. Halleluja. Så kan du vipse inn, eller du kan gå ned der. Kollektørene er der nede. Hvor er dere? Der nede ved utgangsdøra, så er de. Så du kan gå ut av benkeladen, og så har du kontanter som er de beste tantene. Amen. Så står Bente der og tar imot, og
og hennes kjære mann står der. Halleluja. Så bare løft dine hender mot himmelen og si, Herre, jeg trenger et mirakel. Amen, si det. Herre, jeg trenger et mirakel. Amen. Gud, takk Herre, for det at når jeg sår, så skal jeg høste. Amen. Jeg bare priser deg for det i Jesu Kristi navn. Takk Herre, for det at du er den som gjør under og mirakler i mitt liv. Amen. Ja, da så vi inn, og så etterpå så skal vi høre da dagens taler her. Amen. Vær så god, sitt. Da har jeg den gleden, vet du, å introdusere da dagens taler her. Det er Visjon Norges egen evangelist. Og det er da Astrid Gelein Lavrens. Og Astrid, amen, gi henne en klapp. Og Astrid, amen, hun er ikke hvem som helst. Jeg mener, hennes kjære mor, Erna Gelein, hun var en sterk bibellærer som underviste, og presten Karsten Isaksen, han sa det sånn, at jeg har lært mer enn fra Erna Gelein enn jeg har lært i de 7 årene på menighetsfakultetet som jeg studerte. Så her er det en historie som går langt egentlig tilbake. Amen. Og Astrid møtte jo Jesus ganske tidlig. Hun var med i Jesusvekkelsen. Hun gikk i Saronsdal. Hun var med på vekkelse i Fevik og rundt forbi. Halleluja. Og hun har hatt mange verv, både i kvinner, i nettverk. Hun har vært bønneleder for alle menighetene i Grimstad. Og hun har vært leder for felleskomiteen og gjort en hel masse ting. Så vi er så takknemlige for at vi har da med Astrid og hennes kjære mann Tom Lavrens med på laget her. Så i Astrid, en herlig klapp her. Takk til dere i misjonsbefalingen. Vær så god, Astrid. Amen. Halleluja. Halleluja! Halleluja! Herrens ånd er over meg for å forkynne et nådens budskap. Et nådens år for den elendige. For du som sørger, du skal få gledens olje. Og du som er bundet i lenker, du skal bli fri. Takk at du kom her til teltmøtene på Lista flypark. Og tusen takk for deg som har skrudd på TV-en, Facebook, nettbrettet ditt. Du som er overalt i hele Skandinavia. Du har skrudd på å følge med fordi Herren drager deg. Du tror det er noe du har funnet på. Men Herrens ord sier, ingen kommer til Faderen. Jesus sier, ingen kommer til meg uten at Faderen drager på ham. Tenk på det. Det er Faderen som drager på deg. Og i dag så har jeg altså tilnærmelsesvis 150.000 tilhørere. Jeg har kanskje 100 her, men ut i den store verden så er det 150.000. Det er skarer av mennesker. Og vet du hvem jeg først og fremst henvender meg til? Det er til deg som har falt fra den levende Gud. Det er til deg som er bønnebarn, dine foreldre, dine besteforeldre og tanter og onkler og naboer. De ba til Gud for deg. Det er også til deg som er blitt lunken, du som verken er kald eller varm. Det er et budskap faktisk til alle som tørster. For Jesus ropte på den siste store dagen i høytiden, om noen tørster, så må han komme til meg og drikke. Han må ta livets vann, uforskyldt. Bare kom, alt er ferdig. I dag skal jeg snakke om et fantastisk budskap som har ligget i meg mange år, og jeg har hundrevis av taler og budskap som Gud har lagret til en tid som denne.
Og takk til Visjon Norge og Jan og Inger, som var med å elske meg frem og ære meg frem. Og gi meg den titlen som jeg kalte fra morslivet, evangelist for Herren. Jeg satt 5 år gammel, og jeg så ham som barn. Det er ikke sikkert du gjorde. Men jeg så ham som barn når min mor opplevde Jesus midt i vårt lille baderom i Nils Henrik Abelsvei 7 i Oslo på vestkanten i Ullevål Hageby. Der knelte hun og møtte Jesus. Jeg så ham som barn. Jeg har aldri glemt han, og han har aldri glemt meg. Halleluja! Da kalte han meg. Jeg satt på teltmøten til Arne Åno. Jeg var bare 16 år, jeg gråt. Kjære Jesus, kan du gjøre det sånn at han kommer ned til meg og sier du kan bli med på teltmøter i Nord-Norge? Så gjorde han det ikke, vet du. Er det ikke forferdelig? Og sånn var det med Egil og Arne overalt. Jeg skal sikkert få være med de. Og det sprengte her inne. Og hva var det budskapet? Jo, det var budskapet om Jesus. Du skjønner, han har forandret livet mitt. Og talen min i dag, vet du hva det er? Det er en tale om en far som har 2 sønner. Og det har du hørt før. Men slapp av, du skal få høre noe helt nytt om den historien. For dette er en mye sterkere åpenbaring enn du tror. Dette er en far som hadde 3 sønner. Halleluja! Det var den bortkomne sønnen. Det var den hjemmeværende sønnen. Det var en far som lette dag og natt. Og så var det Jesus, Guds sønn, som fortalte historien. Det var den 3. sønnen. Halleluja, nå kan du klappe. Det har ingen sagt før. Ingen har sagt det før. Jeg har vært på alle slags møter og hørt på tusenvis av taler. Det har jeg fått selv. Halleluja. Og det er det jeg har som jeg skal gi til deg. Halleluja. Reis deg opp i Jesu navn. Er du syk? Vær helbredet. Er du der hjemme? Er du helt elendig? Gud skal salve deg med gledens olje. Fordi at den 3. sønnen er her i kveld. Det er Jesus Kristus. Men her er også den bortkomne, det kan være deg. Her er den hjemmeværende, og det kan være deg. Men her er den 3. sønnen som fortalte hele historien. Og hvordan kunne han være så sikker på denne historien? Hvordan kunne han si Jesus sa en mann hadde 2 sønner? Hvordan kunne han si at det var bare å gjøre sånn og sånn, så ble alt bra? Jo, jeg skal lese for alle sammen, men nå er jeg bare så full av den hellige ånd. Vet du? Woo! Vet du hvorfor han kunne? Hvorfor kunne han med sikkerhet si at hvis du gjør sånn og sånn og sånn, så kommer du til himmelen? Halleluja! Hvordan kunne han være så sikker? Jo, det var ganske kort tid fra Lukas, dette kapitlet her, 15, til han skulle dø på korset. Når han fortalte det, så visste han ganske snart, så skal jeg lide og dø. Jeg skal gå via Dolorosa, smertens vei. Jeg skal bære det korset som ingen av dere klarte å bære. Jeg skal gå opp på Golgata-høyden. Halleluja! Der skal jeg strekkes ut for deg som ikke strakk til. Der skal jeg avkles og henges til skue. Ikke bortgjemt ned i en liten dal, men der til skue åpenlyst. Der skal jeg henge, der skal jeg lide og dø. For der skal jeg betale for alt du har gjort galt. Der skal jeg sone din synd og straff. Ja, der skal jeg helbrede dine sykdommer. Og der skal jeg fri deg fra alle dine shortcomings. Alle steder du kom til kort, hvor ikke du strakk til. Kanskje det var derfor han ble strekt ut. Så du slipper å strekke deg. Kanskje du bare skal falle sammen, og det skal jeg lese om. Halleluja! Dette var den 3. sønnen, og hans navn er Jesus Kristus. Det er bare én vei til Gud. Én vei. Eneste vei, og det er Jesus Kristus. Du vet, det står i Bibelen om et svelg. Det er en som slår sine øyne opp i fortapelsen. Det er en rik mann, og han roper, jeg tørster. Vet du, han tørstet, så sier man, ja, det er ikke sikkert han tørstet på ordentlig. Jo, det gjorde han. Hvor har vi igjen hørt det at det var noen som tørstet? Jesus på korset, han tørstet. Tror det var fordi det var lenge siden han hadde drukket? Nei! Han tok helvetes kvaler på seg. Den tørsten av fraværet av Gud. Derfor så sier han, jeg tørster. Han tok endog det på seg. Halleluja.
Og nå skal jeg lese denne fantastiske historien. For Gud har lavet en mal. En mal. En bombesikker vei. Som alle kan finne frem på. Og det var nettopp det som sto om denne bortkomne, nei, denne mannen som slo sine øyne opp i fortapelsen. Vet du hva han sa? Han sa, det er et svelg. Det er et svelg her. Jeg kan ikke komme over. Det er et svelg. Har du noen gang sett en dyp dal? Du kan ha gått i timesvis, men du kommer deg gjennom dalføret, og du kommer over. Men har du i ditt liv opplevd et svelg? Det har jeg. Hvor du har ingen vei, bare mørke. Et sted hvor du synker og synker, og ingen tar imot. Og det er ikke håp, det er ikke lys. Men dette svelget, dette ordnet Gud i det han sendte sin sønn. Så ble han broen over svelget. Han ble the bridge over the troubled water. Halleluja! Han er i alle omstender i ditt liv, så er han broen over the troubled water. Samme hvilke problemer og vanskelig du er, så er det en vei. Uansett hva slags svelg du befinner deg i. Halleluja! Og derfor går vi, og derfor synger vi. Når jeg går frem på korsets smale vei, jeg ser en annen vandre der. Åh! Jesus! Halleluja! Det var han. Min sang er om en konge. Halleluja! Halleluja! Halleluja, Jesus, og du skal få møte han i kveld. Det er en måte, og det er bare én måte, skjønner du? Du kan tro det er mange måter. Altså, det er bare én vei, men det er mange måter. Nei, det er bare én måte. Ja, hele måten, ja. Nå skal jeg lese for dere Jesu navn. Lukas 15. Og da er det den tredje sønnen som forteller om en far. Den tredje sønnen heter Jesus Kristus, mann fra Nazaret. 11. vers. Og han sa, en mann hadde to sønner. Den yngste av dem sa til faren, far, gi meg den del av boet som faller på meg. Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager senere samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og dro til et land langt der borte. Ikke tenk at du har lest den 1000 ganger, for det kommer masse åpenbaringer her. Og der sløste han bort alt han eide i et utsvevende liv. Men da han hadde satt alt over styr, ble det en svær hungersnød der i landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han bort og holdt seg til en av borgerne der i landet, og han sendte ham ut på markene sine for å gjete svin. Så dypt kunne ikke en jøde nesten komme og være blant svin. Det vet du som kjenner historien. Han ønsket å fylle sin buk med de skolmer som svinene åt, og ingen ga han noe uten at faderen ga han noe. Da kom han til seg selv og sa, hvor mange leiefolk hos min far har overflod av brød, men jeg setter livet til her av sult. Jeg vil stå opp og gå til min far. Og det er det jeg vil bare si. Du må ikke tro at han var så glup og så bevisst og så full av mot at han bare bestemte seg for det helt av seg selv. Nei, ingen kommer til meg uten at faderen drager på ham. Tenk på det. Så det var det som skjedde her. Dere skjønner det? Det var ikke det at han nå holdt han på å dø av sult. Jeg tror jeg liker å gå hjem. Det er mange som forkynner på den måten. Det var nok det at han var så sulten. Han visste at det var masse mat hjemme hos far. Det var ikke det, nei. Det var ikke det. Jeg er helt overbevist. For dette var et statement for evig tid. Ingen kommer til meg, sa Jesus, uten at faderen drager på ham. Og det er derfor han begynte å tenke, jeg vil stå opp og gå til min far. Og jeg skal si til ham, far, jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg er ikke verdig lenger til å kalles din sønn. La meg være som en av dine leiefolk. Leiefolk er en tjener. Jeg er så glad at ikke faren sa, ok, du kan være akkurat det du ber om. Du kan være en tjener. Nei. Og hva som fars hjerte brast. Kan du tro at jeg noen gang skal kalle deg en tjener? Kan du tro at ikke du alltid for meg har vært sønnen min?
Og det var som Jan Hanvold talte på forrige møte, så sier han det. Denne kvinnen som hadde blodstått i 12 år, som rørte ved kanten av kappen hans. Det første Jesus sa var datter. Og det første han også ville si nå til denne sønnen sin, det var å opprettholde det han egentlig var. Du skjønner, Gud har bevart originalen av deg i sin hånd. Han glemmer aldri deg. Så sier han, jeg vil stå opp og gå til far, og jeg vil si til ham, far, jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg er ikke verdig til å kalles din sønn, la meg være som en av dine leiefolk. Men han sto opp og kom til sin far, men da han ennå var langt borte, så hans far ham, og fikk ham inderlig medynk med ham. Han løp ham i møte og falt ham om halsen og kysset ham. Jeg tenker slik, og jeg er overbevist i min ånd, for jeg har opplevd det selv. Så dette er noe for deg. Du som har omvendt deg, det er jo det som er hele poenget. Han måtte begynne å gå en helt annen vei. Han begynte med å si, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Det er en omvendelse. Jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Det er PIN-koden. Og så skjønner du, det som var så fantastisk, det var at han hadde begynt å begi seg på hjemmeveien. Men da tror ikke jeg at han liksom, oh, I'm strong, but you are wrong. Jeg tror liksom ikke han, jeg tror ikke det var sånn. Jeg tror nesten han ikke kunne gå. Jeg tror han slepte bena etter seg. Jeg tror han var sønderknust og elendig og uverdig. En som ingen ville ha. Kanskje han også var en som mennesket skjuler sitt åsyn foran. Men da skjedde det noe. Det var en som kom løpende. Skal vi klappe? Det var jo en som kom løpende. Det var faren. Han hadde ikke lov å løpe. De som kjenner historien, de hadde sånne lange underbukser og kapper og alt dette her, vet du. De hadde ikke lov å løpe. Men da trakk han opp serken sånn. Og så begynte han å løpe. Og det var egentlig mot loven, det. Det er helt sant, det var helt forferdelig. Sikkert mange som kritiserer denne historien bare på grunn av det. Men han begynte å løpe. Han var bare desperat av kjærlighet. Sånn er far. Dette er historien om en far som lengter etter barna sine. Han lengter like mye etter den bortkomne sønnen som den hjemmeværende sønnen, skjønner du. Så vi kan ikke bare drive og holde på med den hjemmeværende som var i grisebingen, og kan du komme hjem fra grisebingen, kan du komme hjem fra grisebingen. Nei, vet du hva? Jeg tror vi skal bruke noen år på å snakke om den hjemmeværende sønnen. Halleluja. Eller legge trykket der også. Det som var poenget, det var, hadde ikke faren kommet han i møte med det kysset, så tror jeg at ikke han hadde hatt mot til å fortsette. Vet du hva? Vi, Guds barn, vi er i farens sted her på jord. Vi er her med den hellige ånd. Og vi er kalt til å løpe mennesker i møte som er på hjemvei. Kan det være deg som ser på TV, som er på hjemvei? Du skal vite at på dette møtet, så er det på denne måten Jesus, eller far, Gud, løper deg i møte på. Ved at du hører at det er ett ønske din far i himmelen har. Det er å kysse deg og omfavne deg. Men nå kommer den store PIN-koden. Nå kommer det store kluet. Faren omfavnet sønnen og kysset ham. Men vet du hva sønnen gjorde? Dette er budskapet. Han lot seg kysse. Dette må du gjøre helt til vi kommer til himmelen, eller du dør vanlig, eller du rykkes opp. Du må la deg kysse hele tiden. For hva var det i dette kysset? Hva var det i denne omfavnelsen? Det var som om Gud sa, det var som om far sa, vi to skal være helt nær inntil hverandre, vi skal ha en relasjon. Du skal ikke tro på en traktat eller tro på en tro. Du skal være sammen med meg.
Og det er på den måten vi kan holde oss brennende og ikke være en del av Laodikea-menigheten. Det er at vi holder oss i favntaket til far og lar oss kysse hele veien til vi blir 80, 90, 100 år, helt til Jesus kommer tilbake. Vi må fortsette å la oss kysse, og det er det som skjer med den frafallende og den sovende bruden i Europa. Det er jo vekkelse over hele verden og de store kontinent. Hva har skjedd med bruden i Europa? De har sluttet å la seg kysse. De har sluttet å la seg elske. De har sluttet å la seg finne. Du vet sauen som har gått seg bort i kapitlet før, han sa i det minste bæ. Så kom hyrden. Halleluja. Du må la deg finne, la deg kysse, la deg elske. Det er sjakktrekket. Og dette må du fortsette med. Og så var det noe mer som skjedde. Han fikk ny kledning. Ja, men da måtte han la seg avkle også da. Tror du Gud reiv av alle plaggene? Brutalt og hissig og bare reiv det han og kledde på han. Nå skal du bli ny. Halleluja. Nei. Men faren kledde han i en nydelig ny kledning. Og da måtte han jo tillate det. Og her ser du hva som skiller kristendommen, eller hva jeg skal si, troen på Jesus Kristus og alle andre religioner. Det er dette høyverdige, guddommelige, skjønne, nydelige valget vi får. Ikke én tvinges, ikke én dras etter håret, ikke én puffes på en stygg måte til du snubler. Det var bare fariserene. De gir deg en tupp i ræva, så du ruller bortover. Men du kan være glad at du ruller mot føttene til Jesus. Da. Men jeg skal si deg en ting. Sånn er ikke Herren. Han gir valget. Så når han omfavnet denne sønnen, og når han vil omfavne deg i dag, til og med du som er kristen, som har gått litt bort fra dette intime greiene, jeg merker jo det når jeg klemmer folk. Noen får sånn, de ser ut som de er sånn, får ikke noen klem? Sier jeg, just come on her da! Er du ikke noe glad i meg? Come on! Men du ser, vi er helt sånn, og ansiktene våre har sluttet å skinne som solen. Vi er sånn, hei, hei. I hvert fall på Sørlandet, vi er sånn, hei, hei. Hei, hei, det er jo meg! Jeg blir så lei meg! Hei, hei, hva er dette for noe? Jeg ringer hjem, ja, nå har jeg ikke mor, nå ringer jeg til barna mine. Hei, det er mamma, og hei, mamma. Åh, da får jeg det. Ellers kan jeg snakke litt med Jostein og Jan og Inger, og det er flere da. Men poenget er, det er det som er malen. Det er det som er det optimale, det er det som er det vanlige. Det er ikke hei, hei. Han spaserte ikke bort og traff han og sa, hei, hei, du kan bli med her. Nå kan du bare bli med her, og så først kan du ta deg de her klærne, og så kan du få på deg noe nye her, han drakt her. Og så se her. Her ringen. Så du kan ta han på deg når det passer. Nei! Halleluja! Jeg tror han måtte stikke fingeren sin frem. Han måtte ta imot familieringen som et symbol. Nå hører jeg til de andre. Det var ikke noe one man show. Skal du ha med Jesus å gjøre, så må du ha med kroppen hans å gjøre. Det har du skjønt. Du som kanskje sitter der og isolert deg, for du har vært skuffet i 100 år, 40 år, 20 år, siden 1952. Du skal vite, du Gud vil gjøre deg desperat trengende til resten av kroppen. For du kan ikke si, fordi jeg ikke er kne, fordi ikke du er kne, så hører jeg ikke, du hører ikke til meg. Du kan ikke si det. Kan ikke tenke det. Halleluja. Så altså, denne ringen, det var et tegn på, ja, jeg er en del av familien. Jeg er en del av et legeme. Jeg vil inn blant alle. Jeg vil finne min plass på legeme. Jeg vil tilhøre, betyr det. Jeg vil tilhøre. Og det er det som er faren for denne individualistiske verden og tiden som vi er inne i nå. Folk vil ikke tilhøre. De vil ikke engang tilhøre en lokal menighet. De vil reise rundt og shoppe. De kommer frem til forbønn for de samme tingene år etter år etter år etter år. Men jeg har sett de samme i 40 år. Ja, nå er jeg snart blitt 100. Og de er 60. Jeg ber for de samme bønnene. Og jeg sier, det gjør ikke noe altså. Jeg gjør også litt det, men
Det er ikke nødvendig. For hvis du finner din plass i den lokale menighet, der er Herren satt velsignelsen til evig tid. Der flyter det av gaver. Der flyter oljen i strie strømmer. Som leger alle sår, og som leger alle sykdommer. Der vil du kjenne på tilgivelse, akseptasjon og bekreftelse og nærvær. Hvis du tar en undersøkelse som jeg har lest når jeg studerte på universitetet, jeg har forresten mange høyskoleutdanninger, bare så du vet det, i tillegg til at jeg er meg. Og jeg vet veldig mye. Jeg har forsket mye, og jeg har lest mye forskningsrapporter. Vet du hva det eneste som trumfer i all terapi? All terapi, all veiledning, det er tre ord. Bekreftelse, anerkjennelse og normalisering, men la oss si nærvær. I alle fall bekreftelse og anerkjennelse. Det er det vi aller lengter etter. Alle menner lengter etter bekreftelse av konene sine, for det første de så inn i, de var mammas øyne. Og siden dulla hun med deg. Og nå som voksen mann, så lengter du etter bekreftelse av denne kvinnen. Så dere kvinner, elsk mennene deres, bekreft de. Det kan jeg si, jeg har elsket min i 30 år. Halleluja! Men poenget mitt var dette, med det å la seg elske hele tiden. Det er forferdelig å komme opp. Ja, kan du vitne? Ja. Ja, jeg husker godt. Det var under vekkelsen på 70-tallet. Og jeg hadde så sterkt møte med Jesus. Ja, det er så fint. Men kysset han deg i dag? Lot du deg kysse? Du skjønner, han ville kysse. Har du kysset en som ikke vil kysse deg? Har du kysset en som... Bare holder igjen leppene? Det har jeg gjort i ungdommen. Det var forferdelig. Og det som er å si, det er at sønnen vil kysse deg. Det vil si han vil ha intimt forhold til deg. Han vil at du skal ligge der som Johannes ved hans bryst. Så du hører dunk, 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 dunk. Hans hjerte slår for meg. Så er det kort vei til øret til mesteren. Ja, Astrid, så kan du gjøre sånn og sånn, og ikke sånn, og så kan du bare, skal du tenke på det? Bla, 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 bla. Så er det en strøm fra Jesu hjerte. Halleluja. Du kan ikke få dette på avstand. Det kommer aldri til å skje. Men jeg vil bare si til deg som er langt borte, mens du enda nå er langt borte, så ser din far deg. Hva er det med denne faren? Hvordan tror du han står med mobiltelefonen sin? Eller står han og reparerer brillene sine, og pruser brillene sine, og ordner på? Nei, nei, nei. Vet du hva? Sånn er jeg helt sikker på han står. Det er bare, jeg elsker å ha sånne bilder da. Jeg tror han står sånn. Han står, han titter etter de som er nede i svingen. For det er jo en vei, og så blir det jo en sving til slutt. Han går dag og natt. Når alle har gått hjem, når alle har lagt seg, når ingen bryr seg om deg, når du er glemt av alle og enhver, og intet lys skinner for deg, da skal du vite at din himmelske far står og speider. Kommer han snart? Og hvis han ser snurten av skotuppen din, så begynner han å løpe. Fordi at dette her er et kjærlighetsforhold. Det er ikke en Gud som ser skotuppen og drar han frem og sier, ja, der er du. Eller som har en masse krav. Nei, det var bare ett han ville. Det var bare ett han ville. Det var bare ett han ville. På korset, og det var bare ett han ville. Han sa også, om dere bare ville komme til meg, så skulle jeg samle dere som en hønemor. Samler hønene sine under vingene, men dere vil ikke. Det var til Israels folke. Men det kan være også til deg. Men kan du ikke høre på han i dag? Kan du ikke bare kjenne ut fra det jeg har sagt til nå, og det du vet fra før? Kan du ikke bare la han omfavne deg der du sitter? Kanskje du har omfavnet han på noen steder i ditt liv. Kanskje du har latt deg kysse på noen steder. Men kanskje du har noen sånne litt mørke, litt sånn tunge, litt sånne vanskelige ting. At det der kysser du med... Der, det er for vondt. Du skjønner det. Når du lå på stellebordet, hvis du var frisk, så lå du og sprella. Du var helt gal. Men et sted på veien, så ble du kanskje sånn. Ikke over natten, men over tid.
De som ikke er nielsket og nikysset på ulike måter som barn, de stivner. Og når du blir skuffet nok og såret nok, så setter du opp vanntette skott rundt deg. Så ingen skal såre deg mer. Der har jeg selv vært. Nei, nei. Flott, men ikke for nære. Trø meg, ikke for nære. Ikke tale om. Det har jeg prøvd før. Så er det noen som har hugget huet av deg. Når du ga kanskje det beste du hadde. Det var en gang jeg sa noe på TV for en stund siden. Det var det beste jeg visste om Jesus. Så var det en som fikk det til å vri rundt at jeg var en nådeforkynner, og at jeg hadde forkynt feil, og han skulle melde meg inn til pinse, vet ikke. Jeg ble så lei meg. Det var ikke det jeg ville. Jeg skulle bare si at om du har gjort noe galt, så er det nåde for deg. Jeg skulle bare si at om du glemte å be om tilgivelse en gang, så var det ikke sånn at du gikk til helvete hvis du døde i natt. Du er i Kristus under den rensende flod. Du er hans barn. Du er ikke hans barn, nå er jeg hans barn. Nå er jeg ikke hans barn, nå syndet jeg. Å, nå tenkte jeg på noe feil. Nå er jeg ikke hans barn. Nå er jeg hans barn. Ikke barn, ikke barn. Jo, nei, jo, nå er barn. Ha bekjent, ha bekjent. Ikke bekjent, ikke bekjent. Fy, fy, fy. Glede, glede, glede. Ha bekjent. Nei, glede, glede, glede. Det er Jesus. Halleluja, takk at du kalte meg datter. Halleluja. Å, det er mye mer. Det som var poenget. Hele denne hjemkomne sønnen, han lot seg kysse. Er det ikke ekstravagant? Er det ikke elegant? Er det ikke generøst? Han lot seg elske, han lot seg akle, han lot seg ikle. Han lot seg, han lot Herren få komme helt nær, og det er relasjonen. Nå skulle jeg snakket litt om den hjemmeværende sønnen, og det skal jeg gjøre, ikke kjede. Du har resten av dagen på deg, du også som ser på TV. Dette er gull verdt for den som finner det. Den hjemmeværende sønnen, han var ille ute. Han sa noe helt forferdelig, som vi kan lese om i Laodikea-menigheten. Følg med, drikk litt vann hvis du er trett, ikke koble av. Hør nå. Vet du hva han sa? Den hjemmeværende sønnen, det er den sovende bruden i Skandinavia. Det er den sovende bruden i Europa. Det er Laodikea-menigheten. Vet du hva de sier? I mange år har jeg tjent deg. Jeg har aldri gjort noe galt. Jeg har ikke gjort noe mot dine bud. Meg har du aldri gitt noe. Ikke engang et kje, så jeg kunne glede meg. Nei, jeg har ikke gjort noe galt. Du har aldri gitt meg noe. Du har faktisk oversett meg, har du. Denne surpumpen, det er den sovende bruden. I Skandinavia, så langt jeg ser, og jeg, i Europa. Da skal jeg lese til slutt i talen min. Da skal jeg lese om en menighet som sa noe av det samme. Jeg må bare si at Jesus kommer snart, og han kommer meget plutselig. Jeg har hørt mye på Rodney Howard Brown og andre gode, sterke forkynnere fra USA, og de snakker mye om Guds suddenly. Hvor mange ganger i Bibelen har du lest det? Plutselig. Opp med en hånd, du som har lest det. Plutselig. Ja, det var mange. Vet du hva som er plutselig? Det var når Noah bygde en ark i 120 dager, 120 år, var det ikke det? Jeg husker ikke om det var dager eller år. I alle fall, han var evangelist og stod der og forkynte. Det eneste han fikk med seg var 8 mennesker. Stakkars mann, for en evangelist å være på alle de årene. Men plutselig kom regnet. Det var et plutselig, det var i et øyeblikk uten noe varsel. Plutselig kom regnet. Så var det Sodoma og Gomorra. Plutselig så kom ilden. Så var det Elias. Plutselig med ett sortnet himmelen, og regnet kom. Det var et plutselig. Og så er det et annet plutselig. Plutselig så kommer Jesus tilbake. Plutselig, som lynet skinner fra øst til vest. Slik skal det være når menneskesønnen kommer. Når menneskesønnen kommer, så skal han plutselig komme. Så skal han rykke alle de som tror på ham, opp i skyene. Først skal han gå veien om gravene og hente min mor og far og det som er igjen av knokler og støv. Så skal de reises opp.
Og så kommer de opp ved siden av meg fra gravene. Og sammen med de så skal jeg rykkes opp i skyer i luften, og så skal jeg alltid være med Herren. Trøst da hverandre med disse ord. Det skjer plutselig, og den dagen da skal to være ute på marken, en blir tatt med tilbake, blir latt tilbake. To skal ligge i samme seng, en blir tatt med og en latt tilbake. Gud visste at et sted på jorda så sov de, et sted på jorda så arbeidet de. Da skal to være ute på marken, de skal arbeide, en blir tatt med, en blir latt tilbake. To skal sove i samme seng, det er søvn på et sted i verden. Da skal en bli latt tilbake, og en skal rykkes opp. Det kommer til å våkne ektefeller som bare sier good morning, darling. Og sengen er tom, og det er ikke tull. Det kommer en dag når hvert et barn er borte fra jorden. Hvert et barn er borte, for han er den rette far for alt som kalles barn i himmelen og på jorden. Alle dine barn, alle dine barnebarn, alle tilbakestående mennesker, unnskyld uttrykket, jeg husker ikke helt hva som er korrekt i dag, men jeg mener alle som ikke helt forstår, men som er mer eller mindre som barn, de blir også rykket opp. Han er den rette far for alt. Han er faren deres, skjønner du. Halleluja! Dette kommer til å skje. Og nå skal jeg lese da, helt til slutt. Akkurat det samme som Laodikea-menigheten måtte gjøre, det gjorde den bortkomne sønnen. Og det måtte den hjemmeværende sønnen gjøre for å komme inn i bryllupet. Han måtte omvende seg. Og det står da i Johannes åpenbaring 3, vers 13. Den som har øre, han hører. Og jeg sier til deg, du som er i hele Skandinavia, på Færøyene, ellers i Europa, overalt i verden. Du som er her i dag. Den som har øre, hør hva ånden sier til menigheten. Vet du hva han sier? Skriv til englene for menigheten i Laodikea. Det var altså menighet. Det var altså, kalte seg troende, kristne. Dette sier han, som er amen, den trofaste, det sannferdige vitne, opphavet til Guds skaperverk. Han sier, jeg vet, ikke naboen vet, kanskje ikke pastoren vet. Du vet heller ikke selv. Det er tragedien. Men jeg vet om dine gjerninger. Var det det at du gikk på kino? Var det det at du tok deg en røyk? Nei, hva var det dine gjerninger var? Jeg vet om dine gjerninger at du verken er kald eller varm. Gjerningen var at det hadde vært godt om du var kald eller varm. Det er Jesus som sier det. Det er Guds ord som sier det. Det hadde vært godt for deg om du var kald eller varm, men fordi du er lunken og verken kald eller varm, så vil jeg spy deg ut av min munn. Og du skjønner, det er noe som kjennetegnet den hjemmeværende sønnen. Heng med til siste stopp nå. Det som kjennetegnet den hjemmeværende sønnen, det er det samme kjennetegnene på de i Laodikea, for de sier det samme. Han sa, jeg har ikke gjort noe galt. Og siden han ikke hadde løpt og lot seg kysse, så trengte han heller ingenting. Det var som om han sa, jeg er rik, jeg trenger ingenting. Det sa han jo, den hjemmeværende sønnen, ved sin oppførsel. Her står det, du sier, jeg er rik og har overflod og ingen nød. Og du vet ikke at du er ussel, naken, ynkelig, fattig og blind. Hør på dette. Ussel, ynkelig, naken, fattig og blind. Men du kan få, og det er budskap i kveld, halleluja! Du kan få hvite klær, så du kan få rett til å gå inn i staden. Og det gjør du ved å la deg kysse av sønnen. Ta imot hans fullbrakte verk på Golgata. Der han soner og utsletter all din gjeld. Halleluja. Da at du får hvite klær, så du får rett til å gå inn i staden. Sånn at din nakenhet ikke skal bli stilt i skue. Hvorfor kunne han si det? Fordi han selv ble stilt i skue, naken og forslått for deg og meg. Så sa han, nå skal du få hvite klær, så ikke din nakenhet, dine skumle synder, dine grusomheter, dine shortcomings
Jeg skal kle deg, så ikke de syns. Og så skal jeg salve dine øyne, så du kan se. Alle de jeg elsker, dem refser og tukter jeg. Derfor, ta det alvorlig. Og jeg har lyst til å si i dag, ta det alvorlig det du har hørt. Omvend deg. Det var det han sa. Omvend deg. Det var veldig enkelt. Jeg går til Grimstad fra Kristiansand. Men jeg skal til Lista. Ja, men jeg kommer til Lista. Jeg skal bare over noen Bodø. Harstad. Jeg skal til Lista. Jeg kjemper omvei. Du kommer til å dø på veien. Men jeg skal til Lista. Det er omvendelse. Omvendelse er, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Er det så vanskelig da? Jeg vet at det sitter tusener i hjemmene som hører dette budskapet. Og du kan si det samme, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Og vet du hva? Akkurat nå så skal du bare kjenne Guds kjærlighet som bare holder rundt deg. Som bare nyelsker deg. Han vil aldri slippe. Noen ganger så holder Tom rundt meg sånn, han slipper aldri, så sier jeg, slipp da! Han kan ikke slippe. Jeg kommer for sent i mange ting bare for det. Men han kan ikke slippe. Han er helt tullete. Så tenker jeg på far. Om en mor skulle glemme sitt dine barn, og ikke forbarme seg over sitt livs sønn, så glemmer ikke jeg deg. I begge mine hender så har jeg tegnet deg. Du Georg, du Lars, du Mette og Marit. Du er tegnet i Herrens hender. Dine vanskeligheter står alltid for deg, for ham. Han tenker på deg dag og natt. Det som er så nydelig, det er at han sier, se, jeg står for døren og banker. Nok en gang så galant, nok en gang så. Ja, det er det mest, det er det mest flotte jeg vet. Det er Guds egen sønn i majestet. Som ikke river noen til seg og sier, nå får det være nok. Men som bare, jeg står for døren og banker. Han banket ikke. Han skal ikke banke i morgen. Han banker nå. Akkurat nå kan du lukke opp døren akkurat for det du trengte. Og det er Jesus. Da sier han, jeg går rett inn til deg og holder nattverd med deg. Jeg skal gi deg mitt legem og blod, og vi skal ha et kjærlighetsmåltid, du og jeg. Halleluja. Så det var altså PIN-koden som alltid vil virke til alle tider. For alle mennesker, alle nasjoner, alle hudfarger, alle typer. Til alle tider i tusener av år. Dersom du bare ville komme. Dersom du bare vil si, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Da vil han kalle deg datter. Han vil kalle deg sønn fra første stund. Det vil si en total gjenopprettelse. Her er det ikke prosess. Vandringen er en prosess. Det er å få av seg alle de skitne klærne. Det var sikkert en prosess, og vasket og tær og alt mulig. Mye prosesser. Men der og da, den der, nå er du datteren min, nå er du sønnen min, det var ingen prosess. Du skal ikke streve deg fram til å ta imot denne nydelige meldingen fra Herren. Du som hører min røst i dag, jeg banker i dag, slipp meg inn. Jeg vil Jostein og teamet komme opp her, og så skal vi være i bønn, og jeg har lyst at vi har enda litt tid, men mens Jostein og teamet synger, så har jeg så lyst til å si til deg der hjemme, fortsett å sitte i stolen din, fortsett å sitte i bilen din, fortsett å se på nettbrettet ditt. For nå i denne sangen som kommer her, så er det en bydelse, så er det en fortsettelse med toner ifra himmelen. Halleluja. Du vet, englene sang, og misjonsbefalingen synger, og vi også synger. Vi er et syngende og jublende folk som aldri lar seg stoppe. Og snart skal vi gå jublende og syngende inn i himmelen. Vi skal synge om ham. Vi skal takke ham som hjalp oss over. Halleluja.